Hva til vi ser mest 2025? En rikva. Hette er et hendingarykt år, begge for oss som samtag og for alle okkara kunder i Førjun og i Grønland. Det släpps ikke undan av nevna at Árið har vært mest av svartjon og geopolitisk spenning. Gongten av virusbrevmarsnaden har vært god, og atter i år har flere rentelatchinger vært som latter omkjøtt heimon og har lån i banken. AI, eller vidløyde, har fyllt nekv i 2025, eisne her til okk. Fyrir i år gjør vi førja fyrsta chatbot som eide vita. Hun svarer spurningen og ivamalen kjøtt og alt samdøkere, og kundene har tidligere seg vel i måte. Men vita kommer ikke i stedet for personlige rådgivningsene, telefonsamrøvene, eller en vanlig fund ved et veriligt menneske. Så just hetta, den personlige rådgivningen og passer til støvene kjøtt i einstega, har så ser han ekva sida. Og det er akkurat det som er midpunktet i okkara arbeid. Kunden, to og ødel hine, begge til det gonger vel og eisne minne vel. Men det er ikke bare i rådgivningsene vi kunne gjøre mål. Som en stor fyrtøyga så er det eisne okkara arbeid av stola gåen endamål. At stimbra, forvittne, nøyhoksan, vending og meining. Og i 2025 har vi eisne haft en rød av tiltakene kring alt landet, for begge stor og små. Et annet tøtningarmykje som eisne hever ser mest Árið er nøgtsemme. Okkara seinaste nøgtsemmiskanning visste at vi tar nøgta kunder og eisne som ser nøgt starfolk, og tar vi ordentlig fegin. Vegna Førjabanka samtale får jeg takka for et godt og hendingarykt år, og ønsker til ødlun et godt nødgjør.